Vi er på Parats lederkonferanse, og det er også Knut Erik Gaustad. Du er fra Høgskolen Kristiania og har vært med å utarbeide en rapport om arbeidsglede på oppdrag fra Parat. Hva sier forskningen om arbeidsglede? Hvorfor er det viktig? Arbeidsglede er noe som er med på å påvirke engasjement. Det er det som rapporten primært sett går på. Engasjement for jobben bidrar til positive effekter. Lojalitet til arbeidsgiver, du har lyst til å bli der, du kan få personlig vekst, faglig vekst. Du vokser som person, du kan ha med et ord med, har et ord med i laget på hvordan jobben din kan være og kan utføres. Så akkurat arbeidsglede har en fundamental betydning egentlig for et godt arbeidsmiljø for den enkelte, tenker jeg. Hvordan skapes arbeidsglede? Hva er rådene? Rådene i rapporten går jo primært på hvordan man skal kunne generere engasjement hos ansatte. Der ligger det mye lederansvar. I Norge så har vi jo en del bestemmelser, for eksempel i arbeidsmiljøloven, som sier noe om at stillingen din skal kunne påvirkes av den enkelte ansatte, utformes i samarbeid med leder og så videre. Så vi har jo en del faktorer fra før, men det er en del lederstil her som tilsier at man må se og høre de ansatte, ha en tillit til dem, ha en åpen dialog, en emosjonell støtte, som det ofte så kalles i forskninga. Så en kombinasjon av ivrige ansatte, engasjerte ledere og inkluderende ledere, i tillegg til en dash med lovverk, da tenker jeg at da har du en god oppskrift på det her. Vi har også med oss Unn-Kristin Olsen, paratleder, og Jens Berland, som er prorektor på Høgskolen Kristiania. Jeg kan begynne med deg, Unn-Kristin. Denne rapporten er jo et utslag av et samarbeid mellom Parat og Høgskolen Kristiania. Hva går det samarbeidet ut på? Samarbeidet går ut på rett og slett å sette arbeidsglede i fokus, som er flaggsaken vår. Og så ønsker vi å få litt forskning på det ordet, da. For det fantes jo det nesten ingenting av i Norge. Så dermed så tok vi kontakt med Høgskolen Kristiania for å få de til å se litt nærmere på betydningen av det. Og ikke minst, hva er virkningen av arbeidsglede i norsk arbeidsliv? Hvorfor velger Høgskolen Kristiania å samarbeide med Parat på denne måten? Ja, altså vi vil jo så gjerne samarbeide med aktørene i arbeidslivet. Ikke som vi sier, vi vil være en høyskole for arbeidslivet. Og to ting er åpenbart, det er for å trekke liksom virkelighet inn til kunnskap vi kan bruke for studenter i forskning. Men så er det også den tredje tingen, og det er jo at vi har et ansvar for at det vi driver på med skal tilbake til samfunnet for at de kan løse ting bedre. Og når vi først vil jobbe nært med arbeidslivet, så er ingenting bedre enn å jobbe for eksempel med en fagforening, sånn som Parat, fordi at vi da får en brei kontaktflate til mange, mange viktige aktører på akkurat det vi er mest opptatt av.